Hei og hjertelig velkommen skal du være hit til Jokerskolen. Jeg har vært så heldig å få med meg Roger Sætre, en av ekspertene til Jokersystemet. Og vi, Roger, vi skal gå litt nærmere inn på hvordan det å bruke Jokersystemet som vi bruker mye i hverdagen. Dette for å lære nye og ikke minst eksisterende kunder. Og vi starter med, hva et reduseringssystem? Har man to eller tre hester, eller gjerne mer, flere hester i et løp, så vil man gjerne ikke ha samme innsats på hver hest. Og da kan man redusere på forskjellige måter. Man kan bruke poeng, man kan bruke utganger, og hovedpoenget at man ikke skal ha samme innsats på alle hestene. Du som matematisk anlagt, hva føler du de største fordelene med å bruke et reduseringsverktøy? Nei, altså det sier seg selv at hvis du har en 70% i spillet, og du har en 2% i spillet, og du låser på de to hestene, så vil du kanskje ikke ha lik innsats på dem. Så det jo det å fordele innsatsen på de hestene du vil ha med på systemet ditt. Så det da fordelen kontra å lage en vanlig flat bong, da, som flesteparten gjør hjemme? Ja. Glem ikke vårt neste avsnitt med Jokerskolen.